Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal vi ta på oss video nummer 2 i grillsesongen, bloggserien vår. Og i dag så skal vi ta på oss litt av tilbehøret dere kan lage til grillkjøttet. Første tingen vi skal lage i dag er fyltesopp. Det synes det er så utrolig godt. Og det er veldig kjapt, veldig enkelt, og det her trenger du. Du trenger litt bacon. Jeg har bare klippet opp og stekt kalkunbacon, sånn som vanlig. Du trenger champignon. Prøv å få så store som mulig, fordi du skal fylle dem, og da er det litt vanskelig å gjøre det med de små. Revet ost, også litt forskjellige krydder. Jeg skal bruke hvitløkskrydder, paprika og pepper. For å lage de fylte soppa, så må vi bare ta ut stilken, sånn som det her. Og så tar jeg og skjærer ganske forsiktig, bare litt sånn naturlig langs kanten. Du kommer til å kjenne hvor den her litt mykere kanten er. Når det er gjort, så setter vi bare soppen på et stekebrett med bakepapir under. Stilken kutter vi opp i små biter, for de skal oppi soppen igjen sammen med baconet. Oppi samme soppen så tar jeg baconet. Jeg trenger ikke så mye bacon som jeg har her, så jeg bare skuffer litt oppi. Og så rører jeg litt rundt. Pepper. Røre. Paprika. Røre. Og litt grann hvitløk. Her er jeg litt forsiktig, men er du veldig glad i hvitløk, så go nuts. Og røre. Den oppskriften her lager selvfølgelig mer enn 3 sopp, men jeg og Guro trenger ikke så veldig mange oss imellom. Men jo flere sopp du tar, jo mer får du. For tar du for eksempel 10 sopp, så kommer du til å få 10 sopp av oppskriften. Du må bare ha eventuelt litt mer bacon. Det vi gjør nå er at vi tar da den blandingen jeg har her og legger opp i soppen. Og så må man søle litt, men det hører jo bare til. Og til slutt så topper vi med litt ost. Ikke kast det du får igjen av sopp og bacon-miksen. Ta bare og varm det i en stekepanne, og så er det veldig godt å ha ved siden av det også. Jeg har satt ovnen på 200 grader, så da setter vi inn soppen. Soppen sto i ovnen i 10 minutter, og nå er den ferdig og klar til servering. Tilbehør nummer 2 er hjemmelagd tzatziki. Og det du trenger, det er... Du trenger 3 dl rømme. 3 små hvitløksfett som er finhakka, eller 2 store. Så trenger du revet agurk. Hvor mye, akkurat det bestemmer du helt selv, hvor mye agurk du vil ha i tzatzikien. Og så pepper. Bare ta rivjernet, og så bare river jeg agurken sånn. Finner det ganske mye vann i agurken, så heller jeg av mye av vannet i en annen bolle. Og så klemmer jeg liksom ut vannet av agurken. Liksom sånn. Vi vrir opp agurken, rett og slett. Og så bare tar jeg agurken opp i en serveringsbolle. Dette er litt clean, men det er også litt moro. Etter at agurken er vridd opp, så har vi opp i hvitløken. Så blander vi det litt sånn kjapt sammen. Og så begynner vi å ha opp i rømma. Nå tar jeg rømma opp i sist, fordi at hvis vi ikke trenger fulle 3 dl, så er det lettere å begrense meg på rømma enn å hele tiden måtte putte opp i mer og mer agurk og hvitløk. Så da begynner vi med sånn litt over halvparten av boksen her. Da har vi opp i bra med pepper. Og så bare går vi videre til neste tilbehør. Tilbehør nummer 3 er en dressing. Vi har valgt å ikke vise dere hvordan dere lager en salat, for det er så veldig individuelt. Du bare slenger sammen det du liker best. Men vi tenkte vi kunne vise dere en god dressing, og det dere trenger er 2 spiseskjer med sennep, 2 spiseskjer med honning, 60 ml med eplesidereddik,
120 ml med olje. Du trenger en spiseskje med sitronsaft og salt og pepper til smak. For å lage den dressingen her så skal jeg bruke to veldig spesielle ting. Det her er noe jeg og Guro fikk på meetupet vårt i Sarpsborg av Claudia og Sander. Og vi er så utrolig takknemlige og glad for de to tingene her, og det gjør det så lettvint. Det smarte med den dressingflaska her er at vi har fått oppskriften. Den står på flaska. Det er også sånn måleting her, sånn at når jeg vet at jeg skal ha 60 ml med eplesidereddik, så kan jeg bare måle det, så jeg skal ha det opp til der. Siden jeg nå skal ha 120 ml med olje, så vet jeg at jeg må opp til 180 på målebegret her. Så tar vi da to spiseskjeer med sennep. Da bruker jeg måleskjea som er en halv spiseskje. Så da må jeg bare ta fire stykker. To spiseskjeer med honning. Neste er sitronsafta, da tar jeg altså rulleren blant hendene sånn her først, for å få jusen til å løsne litt, eller hva man kaller det. Så deler jeg den, og så prøver vi å ikke søle. Og så klemmer vi. Da setter jeg på lokket, håper at flaska er tett, og så rister vi. Jeg tar altså smaker litt før jeg har opp i krydderet. Den er veldig god, men jeg tror vi trenger i hvert fall litt pepper. Sånn, på med lokket. Og shake it, shake it. Da er honey mustard dressingen vår ferdig og klar til servering. Siste tilbehøret, det er kjempeenkelt, og det er aspargestopper surret i spekskinke. Og der har jeg også sagt hva vi trenger, aspargestopper og spekskinke. Og det har jeg liggende her. Det eneste jeg har gjort er at siden aspargestoppene er jo ganske små og tynne, så tar jeg to og to sammen. Legger dem på en spekeskinkeskive og bare surrer sammen. Og så skal vi ta dem bort til stekeovnen i en stekepanne med litt olje, så skal jeg steke de her til spekeskinka blir litt sprø og god, og til aspargesen er gjennomstekt. Det var våre fire grilltilbehør. Legg igjen en kommentar og fortell oss hva ditt favorittgrilltilbehør er, så kanskje vi kan lage det neste gang. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!